kortere er det til kveldens reisereportasje, for den kommer nå. Å nei, ikke du igjen, Tore. Hallo, Tore! Skjønner du norsk? Du skal være her i studio, du. Du skal ikke ut og reise, din plass er her. Ja, legg deg ned du nå på plassen din. Når jeg sier ordet slektsgranskning, så vet jeg at mange av dere allerede nå begynner å gjespe og vente seg noe kjedelig. Gjespe det nå. Men da tar dere faktisk feil, for i kveld så skal dere få se en reportasje som viser hvor utrolig spennende det faktisk kan være hvis man for alvor bestemmer seg for å finne røtten sin. Denne historien startet i Romsdalen på 1800-tallet. I en sommerdag i 1882 kom jåten Lady Margaret seilende inn og kastet anker i Olvundfjorden i Romsdalen. Ombord var det en ung mann folket ment var en skotsk lord. Han kom til de norske fjordene for jakt og fisk. Mannen var rundt 20 år og kalte seg Ernest Augustus Palmer Morwood, og bygdefolket skjønte fort at han var utrolig rik. Mye mer enn det visste ingen. Noen stor gårdbruker ble han aldri. Ikke var han særlig huslig heller. Derfor ansatte han den unge vakre Ellen Sivertsdatter Trodal som hushjelp. Mellom disse utviklet det seg snart et varmt forhold, og den 12. januar 1885 født tjenestejenta Ellen parets første og eneste barn. Han fikk navnet Edward Morwood. Selv om lorden tok godt vare på både mor og barn, gifte han seg aldri med henne. Etter noen år flyttet Ernest til Meisalbygda. Han dro flere ganger på jakt- og fisketurer til Storbritannia, men kom alltid tilbake til Romsdalen, bortsett fra sommeren 1914. I 1920 fikk bygdefolket beskjed om at han var død i Storbritannia. Historien om lorden som kom til Olvundfjorden har vært mye omtalt lokalt. Og teoriene som har versert har vært mange og fantasifull. Hvem var han egentlig, denne rike karen med det flotte navnet som kom til Norge bare for jakt og fiske? Og hvorfor kom han akkurat til Romsdalen? Disse og mange andre spørsmål har også tobarnsmor Gjertrud Morwood fra Eidsvåg lurt på. For 4 år siden så skrev hun et brev til oss og spurte om vi kunne hjelpe med å få et svar på mysteriet Ernest Augustus Palmer Morwood. En dag i august i fjor dro vi til Eidsvåg i Møre og Romsdal for å møte Gjertrud Morwood og for å starte jakten på lordens hemmelighet. Det var her oppe han holdt hus, Gjertruds mystiske oldefar. I mange år bodde han her oppe i lia i Meisalbygda, med utsikt over Sunndalsfjorden. Selv om mange snakket med han, forble den rike briten et mysterium for de fleste. En mann som stort sett bare drev med jakt og fiske. De kalte han for lorden, selv om ingen visste om han egentlig var det. Men snill var han, og rik var han, det var tydelig. Og siden han ofte dro på turer til Skottland, antok man at han var skotsk. Men han forble et mysterium, ikke minst siden han dro og aldri kom tilbake. Hva var det som gjorde at du ville finne ut da? Ville finne ut mer hvor han kommer fra? For liksom, bak der er det jo ingen som vet. Nei, det er jo ikke det, nei. Så til eldre du blir, til mer begynner du å tenke. Spekulere litt hva kaffe kommer hit. Mm. Og ja, både for ettertida, ikke bare i dag, men ettertida, for deg som bærer videre navnet vårt. Mm. Så det er litt spennende da. Ja. Mm. Gjertrud ser i dag ut over de samme fjordene som oldefaren kom inn med jåten sin i for mer enn 120 år siden. Nå skal vi forsøke å finne ut hvem oldefar var, og hva slags slekt Gjertrud er født inn i. Derfor legger vi kursen mot Skottland, hvor oldefaren trolig døde etter at han dro tilbake fra Romsdalen. Kanskje finner vi flere spor der borte som kan vise om han var en ekte lord eller ikke. Ut på dagen torsdag 11. august lander vi i byen Inverness, nord i Skottland. Byen har ligget her siden 1100-tallet, og trolig kom også Ernest Augustus Palmer Morwood hit på sin vei vestover. Allerede her får vi en smak av gamle, ærverdige Storbritannia, selv om de rundt 45 000 som bor her er moderne nok. Men vi må vestover. Så hva er din navn? Sally.
Sally Monroe fra Visit Britain har stilt opp på fritida si for å hjelpe Gjertrud i jakten på sine røtter. Nå kjører hun oss vestover i bilen sin, gjennom en storslått skotsk natur. Vi har fått vite at vi må ut til Isle of Skye for å finne de første sporene etter Ernest Morwood. Etter noen mils kjøring dukker den verdensberømte innsjøen Loch Ness opp. I 1500 år har folk trodd at det finnes en sjøorm et sted her ute. Og i dag valfarte turistene hit for å prøve å se Nessie. Mye historie ligger det også i de gamle slottene som finnes her ute. Gjertrud og jeg besøker Island Donen Castle, hvor filmhelten James Bond herja i filmen The World Is Not Enough. Et historisk landemerke her i The Highlands. Så ser du utover der nå, så er det Sky som ligger helt oppe på kysten her. Jaha. Og det var der da din oldefar holdt det på de siste årene. Han koset seg. Skjønner du hvorfor den var her, eller? Ja, det er nydelig. Utrolig fint. Hva ser du på dagene som kommer da? Nei, det er veldig spennende. Det er noe som en drøm der da. Mm. Det må jeg nå si. Det er spennende på hva jeg får se. Ja. Mm-hmm. På veien ut til Isle of Skye støtter vi ofte på turister som også er på vei ut til den naturskjønne øyen. Etter hvert som vi nærmer oss, begynner vi å skjønne hvorfor en jakt- og fiskeglad lord søkte hit ut. Portree heter denne lille byen som ligger inne i en av Isle of Skyes fjorda. I den lille landsbyen har vi funnet det første sporet etter Ernst. Men ingen her har hørt om flere av familien Morwood. Kanskje var han ikke herfra i det hele tatt? Skotske slektsforskere har ikke klart å finne noen andre som kan ha vært i familie med Gjertruds oldefar her i Skottland. Men hvor kom han fra da? Og hvorfor var han så rik? Spørsmålene er mange når vi tar kveld sammen med de vel 9000 innbyggerne på Skye. Tidlig neste morgen får vi besøk på hotellet av den lokale presten Roger McDowell. Han har også søkt i gamle papirer og kirkebøker, og det var han som til slutt fant Ernest Palmer Morwood registrert. I kirkeboka i Portree står det at han døde her på øya i 1920. Ernest Palmer Morwood, Air Lodge Snysort, and when he was buried July the 29th in the new cemetery, age 57. Which is another one of the mysteries because we have three ages. Roger forteller at bøkene viser at Ernest bodde på et sted som heter Air's Lodge her ute på øya, inntil han døde. Nå om hvor han egentlig kom fra står det ikke. Men presten forteller at han har funnet Ernest grav på den gamle gravplassen utenfor Portree, og at det visstnok skal stå nå om hvor han kom fra på gravsteinen hans. Det er ikke fritt for at vi er veldig spent når vi går ned mot de gamle gravene. For første gang får Gjertrud på en måte være nær sin mystiske oldefar, og kanskje kan også finne ut hvor han kom fra. Og på den gamle steinen står svaret. Ernest Augustus Palmer Morwood er sønn av Charles Rowland Palmer Morwood og hans adelige frue Georgina Byron på Alfreden Hall i Derbyshire. Steinen har på den måten gitt Gjertrud tre svar. Det ene er at Palmer ikke var et fornavn, men en del av etternavnet. Dermed Gjertruds egentlige navn, Palmer Morwood. Det andre er at oldefar kommer fra noe som heter Alfreden Hall i Derbyshire, midt i England. Ernest var altså ikke skotsk, men engelsk. Og til slutt, siden hans mor var adelig, stammer Gjertrud fra en ekte lord. Etter besøket på grava kjører vi vestover på øya. Ut mot de åpne områdene mot havet. Det var til disse strøkene oldefar kom når han reiste til Skottland. Og det var her, i jakthytta Air's Lodge, han bodde etter at han dro fra Romsdalen og fram til han døde. Pastor Roger har vært her før og er litt nervøs for å åpne porten. Sist ble nemlig angrepet av en sint hund. Men han tar til slutt sjansen og satser på at kjøteren er på ferie. Air's Lodge ligger vakkert til her ute. På Ernest tid lå nok dette stedet midt i villmarka.
Ikke rart om han trivdes med å leve her. For Gjertrud er det også underlig å rusle i oldefars spor over 80 år etter at han døde. Han hadde nok planer om å reise tilbake til Norge, men krigen og senere sykdom satt en stopper for det. Dagens eier kan også vise bilder fra den gang, som han har funnet i huset. Disse bildene gir han til Gjertrud. Han synes det er stas at oldebarnet til Ernest er kommet på besøk. If you want to take the hotel, so yes. Oh, okay. Thank you. Take them with you. Thank you very much. That's really kind. Det var her Ernest liv slutta. Men hvor var det starta? For å reise tilbake i Gjertruds slekt, setter vi kursen østover igjen, til jernbanestasjonen i Inverness. Vi har funnet ut at stedet Ernest kom fra, Alfreden Hall, skal ligge i landsbyen Alfreden i Midt-England, ikke langt fra Nottingham, og det er dit vi skal reise nå. På toget skjønner jeg også hvorfor de sier at tog er best for landkrabba. For å komme fram må man nesten gå sidelengs som en krabbe. Men før i tiden så syntes jeg at de var brei, da. Men snart er det Caledonian Sleeper på sporet sørover, på jakt etter Ernest Augustus Palmer Morwoods hemmelighet. Lørdag morgen 30. august våkner vi til overskyet vær i England. Vårt neste stoppested er byen Nottingham, som kanskje er mest kjent for kjeltringen Robin Hood, som stjal fra de rike og ga til de fattige. Etter hva jeg har funnet ut i løpet av dagen, tyder mye på at familien Palmer Morwood ville være et meget interessant sted for Robin å besøke. Chris Slade fra Nottingham Experience er da også snarlik en godt voksen utgave av Robin Hood. Og bilen hans er selvsagt oppkalt etter den snille banditten. Vi har funnet ut at stedet Ernest kom ifra, Alfreden Hall, ligger i den lille landsbyen Alfreden, en times kjøring nordvest for Nottingham. Når vi kjører inn i Alfredens gata, hølger regnet ned. Men et sted her skal det vente en dame som skal vette mye om Palmer Morwood-familien. Og Mrs. Goodwin er på plass, tross uværet. Hello, my dear. Hello. We made it. Yes. Shall we follow you? Well. What do you want us to do? Do we want to go to the Palmer Morwood Club? The Palmer Morwood Club. Allerede her dukker mistanken om at vi ikke helt snakker om vanlige industriarbeidere opp. Familien har en egen klubb i byen. Samtidig får vi også vite at det ikke bor noen fra Palmer Morwood-familien i Alfreden lenger. De siste forsvant for mange år siden, og siden har ingen sett dem. Men Palmer Morwood Memorial Social Club eksisterer fortsatt den dag i dag. Hello. I suppose she can be a member. Oh, she'll be an honorary member. Honorary member. For første gang på mange år kommer det en ekte Palmer Morwood til byen. I klubben får vi høre historien om den styrtrike familien Palmer Morwood, som eide flere gruver i området, og som tjent store penger på det. Gjertruds tippoldefar, Charles Roland Palmer Morwoods portrett, henger selvfølgelig på veggen i klubben. Ifølge kontrakten skal klubben stenges hvis bildet noen gang tas ned. Familien styrt på mange måter byen Alfreden. Overraskelsen er derfor stor over å få besøk av Ernest oldebarn, som selvfølgelig blir utnemt til æresmedlem. A lifetime member, there you are. Nice to meet you. Cheerio. Palmer Morwood har herska over Alfreden i flere hundre år. Og her ved kirka finner vi også familiens eget mausolé, hvor flere generasjoner av familien ligger. Her tyder mye på at enkelte i familien også i døden ville opprettholde forskjellen mellom de velstående og dem som ikke hadde så mye. Kanskje det er grunnen til at mausolé er blitt utsatt for hærverk flere ganger av innbyggere fra byen. Men inne under disse buskene finner vi gravsted til Ernest foreldre. Kanskje var det først etter deres død at det virkelig tok av. Charles memory of Charles Roland Palmer Morwood. Were they very popular here? No. No? Not at all. Not at all? Not at all popular. Why not? No. Well, they
the last one, the one who died in 1956, I understand, or it might have been his father, was rather eccentric in his dress and wore shooting dress around the town with different coloured knitted stockings, you know, socks. And someone pointed to him and laughed, and they found that they'd lost the job. You know, they'd been dismissed from their work because of laughing at the squire. Oh. That's just typical. Det var ikke noe husbankhus familien Palmer Morwood bodde i. Alfreden Hall ble bygd i 1724. I dag er det en gang så vakre bygget i fullt forfall. Huset ble solgt til Derbyshire fylke for 28 000 pund i 1964, og siden har ingen fra familien bodd her. Virkelig artig å få vare her. Han har gått sine, trødde sine barneår. Og... Han holder far? Han holder far. Og så treet her, de tror jeg nå var den tiden, så det er litt spesielt, litt artig. Ja. Årsaken til at Ernest Palmer Morwood havna i Romsdalen finner vi her i denne gata, i Church Street. Det var eldstemann, eldstebroren deres, som skulle arve hele greia. Og de som kom etter den, de var ikke noe særlig fornøyd med måten storebror behandlet dem på. Så en dag så bestemte de seg for å ta han skikkelig, og det gjorde de her. De stoppet han opp, og så banket de grundig. De ga han rett og slett rundhjuling. Og etter den dagen så var ikke de andre brødre noe særlig velkommen hjem på Alfreden Hall, så han jaget dem ut. Og på den måten da, så for Ernest sin vei og havna i Romsdalen. Så du har jo en del brukbare slektinger, for å si sånn. Ja. Det er en av dem. Det er Edvard den tredje, konge av England. Ja vel. Det viser seg at det ikke er en hvilken som helst slekt Gjertrud fra Romsdalen tilhører. Ved å gå tilbake i historien finner vi ut at Morwood-slekta har mer blått blod i årene enn de aller fleste i Norge. I slektsboka finner vi hertuger, jarler, lorder og grever. Wilhelm erobreren og 8 engelske konger. Gjertrud er til og med 18-menning med dronning Elisabeth den andre. Nå har vi da tenkt oss til familien Palmer Morwoods andre lille hus, som heter Ladbroke Hall, som ligger lenger sør her. Og Gjertrud da skal inn og se hvordan det kunne ha vært hvis den Ernest holdt seg hjem. Og så skal vi prøve om vi finner slekt av det. Levende slekt i dag som heter Palmer Morwood. Fra Alfreden går turen sørover til byen Ladbroke. Ifølge papirene var det her nede oldefar Ernest og hans 9 søsken ble født. Men etter hvert ble det så at hele huset med tjenestab og alt flytta nordover for å være nær gruvene. Vi har enda ikke klart å lokalisere en eneste ved navn Palmer Morwood i England. I dag er Palmer Morwoods gamle residens Ladbroke bolig for 21 familier, men ikke en eneste av dem er i slekt med Gjertrud. Også Ladbroke med omliggende herligheter ble solgt for mange år siden. Så i stedet for å møte noen med samme navn, må Gjertrud nøye seg med å leke Romsdalens svar på Toppen Bekk i den gamle familieresidensen. Dagens beboere kjenner godt til historien om den rike familien som bodde her før, og inviterer Gjertrud inn for å se. Mye av inventaret er fortsatt slik det var da Gjertruds oldefar som barn sprang rundt i det store huset og lekte med sine søsken. Selv om ikke alle beboerne helt har kommet i klærne enda, er det ikke nei å høre når de får forklart at det er den tidligere godseierens tippoldebarn som vil inn og se. Dette rommet er ikke forandret mye siden Palmer Morwood-familien regjert her. This was their dining room, but it was a hall, and that's the original fireplace. These are the original doors. Ladbroke Hall har vært i familiens eie siden 1600-tallet, og damen som bor i denne delen av huset har en bok hvor Gjertruds familie er omtalt. Oh, how wonderful! Great, great grandmother, yes. How wonderful! Can you see? Yes! Ladbroke Hall ble solgt i 1918 og Alfreden i 1964. Siden den gang har det vært stille rundt familien Palmer Morwood. Det er bare i Norge vi har funnet etterkommere av adelsslekta. Er det mulig at den engelske delen rett og slett har dødd ut?
Linda Doyle og Chris Palmer lokalhistorikere med stor kunnskap om Palmer Morwood-imperiet. De hadde ikke hørt om familien i Norge før. Men finnes det flere? Jeg stiller spørsmålet. We will search for the last Palmer Morwood says she don't know anything yet. But from here we will go try to find living Palmer Morwood. Yes, you, yes there aren't many. No, there aren't any. There aren't many. It's well, a week. The only Palmer Morwoods that are living are Tony in Malta, and his ex-wife, of course, is there somewhere. Okay. And he has two children, Nicholas and Chantal. Oi. And that's, there aren't any other Palmer Morwoods. So to find relatives, we have to... There aren't any Palmer Morwood relatives other than Tony in Malta. So we have to go there then? Yes. Fair bit, though. Yeah, yeah. Det spør deg, ja. Oh, ja, ja, det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Hva skal du? Herregud min. Nå fikk jeg litt sjokk at du tror jeg bare satt med det. Edvards storebror Charles, som styrte på Alfreden, fikk tre barn. Et av dem førte slekta videre med sønnen Anthony George Palmer Morwood, født 1932. I dag bor han på Malta med barn og barnebarn. Men hvor på Malta bor de? Svaret tror vi å finne på den fasjonable kostskolen Hurtwood House, hvor Anthony George Palmer Morwoods to barn skal studere. Og selv om det enda er ferie, stiller direktør Michael Franklin velvillig opp for å prøve å hjelpe. Han møter oss i landsbyen Dorking for å guide oss fram til skolens lokaler oppe i Surreys åser. Hello. Hva går det to felt? Skolen ligger ikke på verdens mest sentrale sted, men vi har forstått at du må ha penger for å sende barna hit. Det er mye som tyder på at Alfreden Halls siste herre fikk med seg noen kroner da han dro allikevel. For Mr. Franklin kan fortelle om brukbare priser. Men han har også funnet fram de gamle kortene fra tidlig på 90-tallet, da søsknene Chantal og Nicholas Palmer Morwood var elever her. Han gir oss også en adresse på et sted som heter Vardia på Malta. Og på de gamle skolebildene klarer Michael å plukke ut både Chantal og Nicholas blant 400 andre elever. Han husker begge barna meget godt. For første gang får Gjertrud se bilder av nålevende slektinger i Palmer Morwood-familien på familiens engelske side. Det er ikke fritt for at vi føler oss litt som Harry Potter her vi svinser hit og dit i det store flotte huset. Men vi er godt fornøyd med at sjefen bare har tryllet fram en adresse på Middelhavsøya Malta for oss. Og det er dit vi må nå. Halv fem, Gjertrud. Ja. Et hardt liv. Et hardt liv. Opp innen lekta. Ja. Grytidlig neste morgen er vi på farten igjen. Tidligere har norske slektinger av Gjertrud trodd at de hadde familie på Shetland. Det riktige viser seg altså å være solskinnsøya Malta i Middelhavet. Før vi satt oss på flyet hadde vi fått kontakt med familien der nede, som hadde blitt veldig overrasket over at de hadde slekt i Norge. Men nå ønsker de oss velkommen. I 12-tida mandag 15. august er vi endelig frem ved målet, etter fem dager på jakt etter Gjertruds britiske slekt. Et sted her på Malta skal den andre av de to eksisterende Palmer Morwood-greinen befinne seg. Og mens både Romsdalen, Skottland og England bød på både sky og regn, er det sol og atter sol som møter oss her på øya. En øy både britter og nordmenn har hatt godt kjennskap til, ikke minst gjennom siste krig, da Malta ble utsatt for utallige flyangrep, som også senket mange norske skip. Malta har vært en del av det britiske imperiet, og det var altså hit den siste rekka av overhoder i Palmer Morwood-imperiet flyttet. Han har alltid trodd at han og familien var de siste igjen av slekta. Nå er et av bevisene på at han tok feil på vei. Ja, det synes som at vi havnet på Malta. Ja, det var tungt, ja. Det er ikke så lett å finne fram på Malta, i hvert fall ikke om du ikke har vært der før. Etter å ha sett hvor tidligere medlemmer av familien har bodd, synes jeg det er litt rart at en Palmer Morwood har slått seg ned i dette solsvidde landskapet. Men etter en kjøretur på nesten timen er vi fremme ved målet.
At huset til alt overmålet kalt Ladbroke viser at vi er kommet til riktig sted. Her bor Anthony George, Nicholas Roland Richard og Chantal Louise Palmer Morwood. Chantal Palmer Morwood tar imot oss sammen med sin mann og to barn her i hennes barndomshjem. Også broren Nicholas Roland og deres mor, maltesiske Daphne, er på plass for å møte slektingen fra Norge. Her får Gjertrud endelig vite hva som skjedde med Palmer Morwood-imperiet. Deres far, Anthony, vokste opp på Alfreden og var den siste som kunne leve et helt liv uten å trenge å bekymre seg for å tjene penger. Men etter hvert gikk det meste galt. Gruvene stoppet. Nye skattekrav kom, og familien måtte begynne å selge unna. Til slutt pakket Anthony og forlot England for godt, som den siste, trodde han. No idea at all. Nearly 140. Nearly 140. Yes. So all from this. All from him. Yeah. He was a very busy man. Yeah. He only had one. Yeah. Ernest had one son. One yes. son, yes. And that son then mm-hmm. had a lot of mm-hmm. children who all yes. had yes. He was not that busy, but the rest was busy. Dessverre er Anthony George syk og ikke i stand til å møte oss denne gang. Men kona, barna og barnebarna gleder seg stort over denne overraskende nyheten fra Norge. At man i dag kun finner den tradisjonsrike Palmer Morwood-familien i Norge og på Malta, er jo et artig poeng. Men gjenforening av eldste og yngste brors familie må feires. Og Chantal og Nicholas inviterer til en markering her i morgen kveld. You too, see you tomorrow. Yes, thank you so much. Denne kvelden tar vi en tur for å oppleve en av Maltas store folkefester, The Feast of Our Lady. Hvert år markeres Jomfru Marias dag med opptog, gudstjenester og fyrverkeri. Neste kveld er vi tilbake i Maltas Ladbroke, hvor det første jeg klarer er å sørge for at også familiens yngste skjønner at det skal være familieselskap. Med min stemme kunne jeg sikkert greid å vekte opp festdeltagernes felles tippoldefar også. I kveld er det dekket til fest på terrassen, i deilig sommervarme og med privat butler, slik det sømmer seg en ekte Palmer Morwood-fest. Det var nok mer storslagen den gang kongen besøkte Alfreden, men dette er minst like hyggelig. Have a toast to Gertrude. 3 years in the searching. I think you finally completed your journey, and I hope you're as happy as we are to have met you, and cheers to everybody. Cheers. Dermed er oppdraget utført. Var det noen som sa at slektshistorie var kjedelig? Nei, ikke jeg i hvert fall. Mine damer og herrer, ta imot Gjertrud Morwood fra Eidsvågen. Jeg må vel antagelig helse på deg på en annen måte nå. Ja, du må egentlig det nå, altså. Ja. Men Gjertrud, da vi for, så heter du Gjertrud Morwood. Ja. Og så fant vi ut at Morwood, det er noe greit, det er noe et greit navn, men Palmer Morwood er noe annet. Hva har du gjort med det? Nei, jeg har ikke gjort noe enda, men det skal bli, da. Du har bestemt det? Ja. Ja, for det er Palmer Morwood. Ja. Har du hatt noe mer kontakt med Malta? Nei, jeg har ikke det. Nei? Jeg har ikke det. Vil du ha det? Ja, selvfølgelig, men dataen min er ute av drift, så jeg har liksom ikke fått... Dataen din ute, du trenger ikke noen data her. Chantal, er du her? Nei. Du må få inn noen familie. Åh!
What was your first reaction when you heard that you had relatives in Norway? Surprise, I think. Surprise, yeah. We'd always thought we were the only Palmer Morewoods, and suddenly we were being told lots of Palmer Morewoods in Norway. Yeah? So, yes, it was a really nice surprise. What, do you want to come to Gertrud and see the place? Yes, very much, very much. We would like to have come and stayed for longer this time, but the weather is so cold. You think it's so cold? We're not, yes, no. And we're not used to it, so no. Perhaps in the summer we'll come up with the children and we'll come and see you. Yes. We'd like to do that. But you said when we visit you that you were very happy to meet a family member from Norway. Yes. What do you say if I give you some more? Family members from Norway. If all hvis alle så all Morwoods can raise up here, hvis vi alle som slekt. This is your relatives. Hello. This is. Wow. Yes. Wow. This is not all. This is not all. This is not all. Okay. As you might know, you are all related to both the Norwegian King Harald. Right. And Queen Elizabeth, of course. Okay. And we have a visitor. Harald couldn't come. Oh, shame. No. He was busy. But Elizabeth could. Oh. Can we take, ladies and gentlemen, Elizabeth. Elizabeth, can you come? Hello, it's so nice to meet you after all this time that we're related. And I bring greetings from Philip and Charles and Camilla and the boys. Mm-hmm. And I understand you have a mobile home now. Oh, yeah. Yes, so maybe you could stay there and we could come and visit. Oh, yes. Yes. Oh, that would be wonderful. Yeah. Thank you so much. Thank you. Thank you very much, Elizabeth. Please take a seat here. We må bare porte. Vi skal runde av her. We have some flowers for you, of course, but first I must say noe på norsk. I have to say something in Norwegian. Vi skal runde av nå. Vi skal ha en kjempefest der. Vi har jo masse mål. Vi har dronninger her, så her må vi bare komme oss i gang. Men vi minner jo om internetsiden vår, der du kan se mye av festen og alt det som har foregått bak kulissene her, så gå inn der og se på det. Vi minner om at vi tilbake neste lørdag, og håper dere får en fin vekka da, og ikke minst slå på TV-en da. Det Tore på sporet. Tusen takk for i kveld. Har du på fjernsynet på denne tiden neste lørdag, er det nok ikke Tore på sporet du får se, men den store finalen i Melodi Grand Prix 2006. Tore Strømøy ser vi først igjen etter OL, det vil si lørdag 4. mars. Dette programmet blir for øvrig sendt på NRK 2 i morgen klokken 22.40. Før vi forlater Tore på sporet helt i denne omgang, skal vi naturligvis ta med oss svar og vinnere på SMS-konkurransen. Byen vi ville fram til er København, og vi har plukket ut disse tre vinnerne. Frode Karlengen fra Hallingby, Ann Sissel Bakken fra Lier og Tom Ivar Jørgensen fra Mjøndalen. Gratulerer til dere! Kjenner du noen som har alt for mange?